Skal vi se hvem som stopper? Jeg tror denne kommer å vinne. Jeg gjør sånn. Skal vi se. Hei. Hei alle sammen. I dag skal jeg... denne filmen handler om spinner. Jeg skal åpne blåe spinneren først. Nå skal jeg spinne. Og dette er en annen trikk. Nå skal vi åpne den grønne, den er litt som gjort. Og her er den grønne som vi skal spinne. Han kan bli hypnotisert. Pappa, se på meg nå. Jeg skal si noe. Alle sammen har også spinner. På skolen min har også noen spinner også. Så det var denne. Nå skal vi åpne yellow. Nå spinner vi. Den er kjempebra. Oi, jeg svinger. Alle gjør også sånn. De har sånn, og så gjør de sånn. Det er litt vanskelig for meg. Jeg gjorde på de to. Man kan gjøre sånn. Noen kan også, de snurrer, noen av gullspinner, de snurrer ikke sånn, men mørkegull, de spinner, og så gjør de sånn. De spinner, og så kaster de den opp og tar et catch. Og det var den gule spinneren. Den er kjempebra, altså. Dere burde kjøpe den med. Nå er det red. Den røde spinneren. Prøv den andre hånda. Det går kjemperask. Nå er vi ferdig med det. Og nå er den favorittspinneren min. Denne her spinneren sin. Den er så rask. Ser du de hvite greiene som snurrer? Den er kjemperask, se. Det er den jeg mener. Noen har de sånn blå. Oi, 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 oi. Den kan gi meg luft, kjenn. Får du luft? Se sånn, og det er et trikk.
Det er liksom du kjører bil. Nå skal jeg gjøre. Skal vi se hvem som stopper? Jeg tror denne kommer å vinne. Jeg gjør sånn. Skal vi se? Hei! Røden stopper. Og der har den stoppet, så røden er ute. Hva er det finalen?